Huset. Har. Et. Hvitt. Badekar. Jeg vasker håndklærne. Jeg har tre romkamerat i studentbord. Gå og vask dere. Gå, vask dere. Skitne. Badekar. Spiste. Om. Har du vasket deg? Har du vasket deg? Vask. Håndkle. Kveld. Karakter. Han har vasket hunden sin. Han har vask alle vinduer. Vask alle. Hun bor med tre utvekst. Hun bor med tre utvekslingsstudenter. Studentboligen. Går. Edderkopp. Vasket. Håndkle. Vasket. Håndkle. Edderkopp. Går. Edderkopp. Edderkopp. Håndkle. Håndkle. Edderkopp. Håndkle. Liker du romkameratene? Get more with Super Duolingo.